dette rommet så har vi villet vise at Gunvor Hofmo gjennom hele forfatterskapet har en samtale gående med Gud. Denne samtalen arter seg på veldig ulikt vis. Den kan være i form av konkrete henvendelser som «Gud, hvis du ennå ser, det er ingen hverdag mer». Dette er jo en av de mest kjente formuleringene fra forfatterskapet. Til mer kryptiske, innadvendte refleksjoner som blir mer opp til leseren å tolke. Slik kan man kanskje si det er i det diktet vi har fremhevet. En tekst som heter «Tjeneren fra testamentet til en evighet», som kom i 1955, og som er altså den siste samlingen i forfatterskapets første fase. Tjeneren. Jeg har skrevet over mitt liv med ny skrift. Med forakten som sang i strupen. Med bitterheten som en fast vegg om det grenseløse. Jeg har kjent alt, og samler det igjen. Igjen en ny hard dag, igjen søvn. Ordene fått sin form tilbake. Tyvene er flyktet, Gud har tatt imot dem med den blindes velsignelse. Jeg har mistet min visdom og fått den tilbake. Tolkeres frekkhet, tolkeres tyveri, noe har alltid vært. Jeg tror ikke på Gud. Og jeg tror, jeg vil alltid tro, i en høst, med døden stående foran meg, en død jeg heller aldri kan akseptere, i en vinter med stjernene trekkende mitt blod opp og speilbildet av et univers av smerte. Jeg har kjent Gud som ingen annen. Jeg gir blanke i hans tjenere. De snyter ham for maten, som er tårene, lenkene, tårene i en slektsforbannelse. Jeg er en av hans tjenere og må spise selv. Vi deler ham broderlig eller søsterlig alle sammen. Han er kjærligheten. I dette rommet så har vi fremhevet ulike sitater, hentet fra forskjellige deler av forfatterskapet. Og tanken er altså at det skal være mulig for publikum selv å se hvor variert og rik denne samtalen med Gud er i Hofmos tilfelle. Og altså både formmessig og innholdsmessig. Ømhetens tre. Naglet jeg nattens vitne til ømhetens tre. Mengdens forbitrede nærhet. Alle som står ved foten ser jeg i lys fra det. Gi meg litt vann å drikke. Dere hvis rop er hørt av Gud og av lys og dagen. Ved meg har han ikke rørt. Når man er i rommet så hører man også diktopplesninger, blant annet Gunvor Hofmo selv som leser Ømhetens tre. Og dette opptaket er fra den samme seansen som man kan høre i noen av de andre rommene på utstillingen, og som er fra København i 1955. En opplesning som ble gjort på Danmarks Radio, og foranledningen for denne opplesningen var at Gunvor Hofmo hadde rømt fra Gaustad, som hun da var pasient på, rømt til Danmark, til gode venner som hadde ordnet for henne at hun kunne få lese inn på dansk radio. Så ble hun formelt sett noen uker senere utskrevet fra Gaustad, så den historien gikk i orden, men det var i hvert fall, dette er noe av grunnen til at vi har disse opptakene. Hus ved havet. Og huset stirrer på havet som om noen puffer en gjest inn i et annet værelse. Han er der, men intet høres. Slik gjemmer havet sine millioner av fisk og hvaler og de fredelige sneglehus og krabber. I dette siste rommet så har vi tatt utgangspunkt i det siste diktet, i den siste diktsamlingen, som heter Epilog, altså diktsamlingen heter Epilog, og det siste dikt i denne samlingen heter Hus ved havet. Det er et dikt som igjen viser den store sanseligheten i Hofmos forfatterskap. Hun skriver om sneglehus og krabber og millioner av fisk.
Men det er også et dikt som inngår i en liten syklus av dikt over bilder av den norske maleren Harald Solberg. Og antagelig så er det maleriet Et hus ved kysten fra 1906, eller trykket Fiskernes hus fra 1913 som viser det samme motivet da, som Hofmo har tatt utgangspunkt i. Og dette diktet er også et av flere eksempler fra Hofmos forfatterskap, hvor hun skriver om enten andre malere og billedkunstnere, som Renoir, eller Chagall, eller Van Gogh, eller bilder av dem. Hun laget blant annet en diktsamling som heter Ord til bilder fra 1989, hvor det finnes veldig mange slike dikt. Men her har vi latt dette diktet, hvor Hofmo lar seg inspirere av en annen kunstner, danne inngangen til et rom hvor vi viser andre kunstnere som igjen er blitt inspirert av Hofmo. Og det er for eksempel mange musikere som har latt seg inspirere av Hofmo. Påfallende mange av Hofmos dikt er tonsatt. Her viser vi, og det er også mulig å høre disse platene, Susanna Wallumrøds «Jeg vil hjem til menneskene» og Valkyrien Allstars «Ingen hverdag». Og Solveig Slettagjels poetisk tale, hvor det finnes tonsettinger av Hofmos dikt. Vi har også løftet fram noe av det som er skrevet om Hofmo innenfor akademia, men også sånn, den bredere kulturen. Da. Det fine temanummeret Vagant i sin tid, tidsskriftet Vagant i sin tid, lagde om Gunvor Hofmo rett etter at hun var død. Det var planlagt lenge før, så det var rett og slett en tilfeldighet at det kom så tett i tid. Jan-Erik Volds arbeider, Sissel Furuseths avhandling, Ole Karlsens fine antologi, og også en tidligere antologi av Unni Langås og Sigrid Bø Grønstad. Så kan man jo bare håpe at andre lar seg inspirere til å skrive mer om